Velkommen til denne kanalen, både for nye og gamle seere. For nye seere så kan dere gå inn og se på de andre filmene som jeg holder på med. Og hva jeg driver med ute i skog og mark når det gjelder jakt, fisk og friluft. Så her er mye spennende ute. Så husk å abonner, det setter jeg veldig stor pris på. Og så er det selvfølgelig gratis. Men i dag så er det en 17. juli 2023. Vi skal sette i gang en revebås, for revejakta begynte den 15. juli. Så nå skal vi sette opp i båsen og legge inn åte. Og så skal jeg sette et viltkamera i nærheten. Sånn at vi ser hvilke dyr som er innom og lukter på dette her innimellom. Sånn kontinuerlig. Så følg med, så blir dette spennende også. For i år så må vi ta ut noe rev. For det er veldig mye rev i området her. Så vi har ikke tid til å stå her og prate. Vi går bort her, vi også setter den i gang. Her har jeg revebåsen. Og her har jo jeg fått ei åte, da. Ei høne. Vi har en nabo som har slakta ned noen høner. Så da har jeg fått litt åte derfra. Og så har jeg satt opp viltkamera. Ikke langt ifra. Der står det og blinker. Men jeg har ikke aktivisert det ennå, da. For nå skal jo jeg spenne opp denne fella her. Så denne her skal jeg ta opp en par ganger i uka. Skifte SIM-kort. Nei, SIM-kort. Skifte minnekort. Og så legger jeg den videoen ut på YouTube. Så vi følger dette her. Det er en enkel, grei revebås. Som brukes også til grevlingfelle. Som dere også ser, så er det gitter på den siden her. Det gitteret, det dekker jeg til med den plata her. Når det gjelder revefangst. For det er påbudt. Samtidig som at den fella her, den plasseringen, alt er meldt til kommunen og fått alt godkjent. Den er nummerert med navn og nummer, sånn alt skal være. Så dette er en lovlig felle. Som jeg sa, kommunen vet det, naboen vet det, grunneier vet det. Alle vet om den fella her. Så da er det egentlig bare å lokke den reven inn, og det kan være litt av en utfordring. Ja, men jeg spenner den opp, jeg. Ja, nå skal jeg gå gjennom den der revebåsen litt, for de av dere som er interessert i det. Det er en utrolig enkel konstruksjon. Den er så enkelt at den er genial. Utløser mekanismen og alt sammen. Så følg med hvis dere er interessert i det. Skal vi se her. Begynner vi med det enkle først. Som du ser, det er selve fallbukken, den som stenger dyret inne. Og så selve mekanismen her, skjønner du. Det er bare en ståltråd, ser du? Det er bare ståltråd som holder den oppe. Og den ståltråden går igjennom her, som dere ser på innsiden her. Og så går den ned. Og der ser du det dyret ligger. Og så er det sånn at den der, den er faktisk bare tredd inne. Jeg skal ta opp, og så viser jeg. Det er lettere da, tenker jeg. Som dere ser, den strengen, den sitter bare inne på en skrue. Eller en spiker der man har bare klippet av hodet. Bare tredd nedpå. Ser du her? Og så går den der. Den er bare tredd innpå, sånn to løkker som du ser. Og så er det bindt fast i foten til åte. Sånn, så drar den bare ut sånn.
Ser du? Det er utløsemekanismen. Bare den lille skruen der. Så den der, den holder da klaffen oppe. Og så når dyret kommer og drar den til seg, så faller lemmen ned. Utrolig enkel konstruksjon. Ja, da var jo det klart. Vi går rundt der og ser igjen. Håper dere fikk med dere det. Det mekanismen og alt dette her. Så går den tråden opp her da. Og så holder den oppe. Så når reven eller dyret kommer inn her, så drar den jo da selvfølgelig den høna med seg. Så, og da utløser den denne her, så dette fallemmen, kaller det, ned. Veldig enkel og grei. Så nå gjelder det bare å få på den lemmen der. Sånn. Og så skal jeg aktivisere det kameraet her. Der, da er den klar. Ja, men nå har vi satt i gang båsen. Alt skal ligge til rette nå for at dette blir spennende. Og så håper vi det at vi kan ta ut noe rev i løpet av sesongen. Både med den båsen her og med lokking. Så, jeg krubler i kroppen av spenning, det gjør det altså. Men greit nok det. Takk for at du følger meg da. Og så går det bare noen få dager, så skal vi da ta ut kortet av viltkamera. Og så se hva som beveger seg rundt. Så følg med, folkens. Takk for i dag. Ha det bra. Hei, hei. Kona er i ferd med å plukke litt kantarell og litt blåbær. Og så ser vi her nå. Kantarellen som skjuler seg bak. Her. Vi gir dem litt tid da, så de blir store og fine.